Volkswagen sponsor Filmguiden. Straks får du se ukens søndagsfilm her på TV 2. Tidligere var kvitteringen fra samvirkelaget nesten like viktig som varene. For det var kvitteringene fra hele året som avgjorde hvor stor del av overskuddet du skulle få. Og hadde du ingen kvitteringer, fikk du heller ingen penger. I Forbrukersamvirket eier medlemmene butikken og deler fremdeles overskuddet. Med medlemskort har alt blitt mye enklere, og du får enda flere fordeler. Her en til deg og en til din søster. Hva det for noe til meg? Gjett! Det morsomt å overraske, og det ikke så vanskelig å gjette seg til hva det som er spennende, gøy, alt og godt på en gang. Kinderoverraskelse! Tenk så takknemlig å gi bort noe som så godt, og som gleder hele familien så lenge. Kinderoverraskelse oppfyller tre ønsker på en gang. Hent i ballene! Hei, dere klare for 101 gale? Og 101 lekende måter å ha det sinnssvakt gøy på. Disney's 101 dalmatinere, nå på video. Han har alt sikkerhetsutstyr som kan skaffes for penger. Men det har ikke hun. Nokian Hakkapeljita pipfrie dekk. Min beste skjønnhetspleie? Du tror det ikke. Min sjampo. Jeg bruker den nye Elsev multivitamin fra L'Oreal. Den kan jeg stole på. Elsev multivitamin har en enestående pleiende effekt. Den trenger inn i håret og styrker det innenfra. Tre vitaminer og tre ganger så vakkert hår. Håret mitt har aldri vært så sterkt, så smidig og så glansfullt. Elsev multivitamin shampoo fra L'Oreal Paris til verdens vakreste hår. Hvorfor L'Oreal? Fordi jeg fortjener det. Air Force One clear for takeoff. Mr. President, welcome aboard, sir. No! How the hell did they get Air Force One? The time to negotiate, President of the United States, is over. Daddy! This president is a Medal of Honor winner. He knows how to fight. Harrison Ford. Get off my plane! Air Force One. Jeg får høyt svar. Og de venter på. De venter på. Jeg får høyt svar. Og de venter på. Og de venter på. Jeg får høyt svar. Jeg kan ikke jobbe overtid, vel? Du må! Var det virkelig sånn? Ja, sånn var det. Kom, Kalle! Ha, pappa! Løsninger der du kan gjøre mer av jobben din hjemmefra gir økt effektivitet og større trivsel. Se muligheten hos Telehuset. Du får katalogen i posten. Ja, den løser. Dette Kate, 24 år og tobarnsmor fra Moss. Hun skal debutere som nakenmodell. Jeg vil gjerne være kongelig norsk hoffotograf. Pornoredaktør Jan Petter Askvold mannen som har betalt for bildene. Det godt å være menneske. Avkledd i Dokument 2 mandag klokken 20.30. Fy flate, nå skjer det ting her, vet du. Trine kommer fra Paris, og Carl på seminar. Gunnar og Henrik på sykehuset. Henrik, du blir her. Jeg regner sentralbanestasjonen, dette her. Mandag viser Norges seriemester Samsø. Et nyfødt barn blir funnet utenfor presteboligen. Den unge moren vil heller dø enn å røpe den grusomme hemmeligheten hun bærer på. Jeg vil ikke se hun! Samsø på TV 2 mandag klokken 21.45. Ja, og da har vi kommet frem til denne søndagens spillefilm. Speed er, som også navnet skulle tilsi, en meget fartsfylt action-thriller. Den trakk fulle hus over hele verden og ble dermed en gedigen kassasuksess da den kom i 1994. I tillegg ble den belønnet med hele tre Oscar-statuetter og overgår nok det meste innen sin sjanger når det kommer til action-effekter og utrolige stunts. Ja, så her det bare å ta et godt tak i sofaen der hjemme. For hvem visste vel at det skulle bli så dramatisk å sette seg på en helt vanlig rutebuss? Filmen presenteres av Konica.
og bilprodusenten Rover.